Hallo folkens, og velkommen til en liten unboxing-video. Tingen at jeg har nå i lengre tid hatt veldig lyst på å bestille meg en ny kontroller til PlayStation 5 og PC for den saks skyld. Og i denne anledning så har aimcontrollers.com vært så veldig, veldig grei at de sendte meg rett og slett en kontroller. For de som, de av dere som er ikke kjent med aimcontrollers.com, så er det rett og slett en nettbutikk der du kan designe dine egne kontroller, alltid fra PlayStation 5-kontrollere, PlayStation 4, Xbox og så videre. Du kan designe det selv, legge på ting som paddles og andre pro-funksjonalitet, eller man kan bare bestille en helt enkle. Så det skal vi ta og så åpne nå. Jeg er veldig, veldig spent på hvordan min kontroller kommer til å se ut. Jeg gikk for et litt annet type design og farge, eller hva jeg pleier å gjøre. Så jeg er litt spent. Men uansett, tusen takk til aimcontroller som valgte å sende meg den her. Så det skal bli veldig, veldig kjekt å teste. Vi skal prøve å åpne den. Se hva som er inni her. Det kan hende vi må... Ja, det må for så vidt gå veldig godt innpakket, men det går fint. Vi tar også skjære med kniven der, så skal det her gå bra. Vi gjør sånn. Håper ikke vi ødelegger noe. Jeg er alltid redd. Og så kan vi skjære litt her. Skal vi se om vi kan åpne og se hva som er inni her. Først se, hva er det her? Skal vi se, det var rett og slett bare info til meg. Jeg tror ikke det står så veldig mye interessant der. Hvis vi begynner her da, skal vi se. Jeg vet ikke hvor lett det er å se. Men det er rett og slett, skal vi se, Professional Custom Controllers for e-sport. Nå har jeg tenkt å satse så veldig mye på e-sport, for det er ikke god nok til, men det her er en FPS-kontroller, altså beregnet til first person, eller FPS-gaming generelt da. Det var for sånn som jeg har bygd den. Så litt reklame. Der anbefaler jeg å gå inn på nettsiden og sjekke ut. Det er ganske stilig hva man kan bygge og gjøre der. Vi tar den back. Så er det litt mer info her. Rett og slett en remapping guide. Det skal vi komme litt tilbake igjen til hva det er for noe. Det går på det som er på baksiden. Og så har vi en eller annen Instagram-tag her. Tag us. Det er en konkurranse. Det er faktisk en konkurranse. Så litt sånn små info der, men vi er interessert i hva som er oppe i selve pakken her. Skal vi se. Oi. Har de... Ok, det er en kabel. USB-kabel. Enda en kabel. Ok. De har faktisk vært veldig generøse og sendt meg to kabler. Nice. En rød og en svart. Det kommer godt med. Vi tar og legger den der, og så tar vi, og så gjør vi sånn. Skal jeg bare få vekk litt greier her. Ta vekk kniven, så ikke vi kjører oss opp. Skal vi se. Ok, så vi har faktisk fått en case. Den var stilig, altså. Den var faktisk veldig stilig. Hvis jeg klarer å få den inn her. Den ser sånn ut. Skal vi se. Technical equip. Meant for elite and pro gamers. Nice. Ok, skal vi rett og slett bare ta oss og åpne og få sett på selve kontrolleren? Jeg er veldig spent. Jeg er veldig spent på hvordan den ser ut liksom IRL, ut fra hvilke farge og mønster jeg valgte på nettsiden da jeg bestilte den. La oss ta oss og se her. Det er enda mer oppi her. Det er enda mer vi må se på. Enda en kabel. Litt mindre kabel. Og så har vi... Hva er det her? Ok, det er en hel pose med tømsticks. Det er jo veldig nice at da kan man bytte litt på det. Eller sette på hvis man vil ha en annen type. Ser ut som en nøkkelring. Er det her et armbånd? Kanskje det er et armbånd? Ok, uansett, stilig. Vi skal se på selve kontrolleren. Jeg kan også si det, i tillegg til at de har vært så... Ok, vi må vente litt, vi må ha spenningen litt. Jeg er så spent på hvordan den ser ut. Det kan hende den ser helt rar ut, sånn som jeg har gjort det. Men
Aim Controllers har ikke bare sendt meg det her. De har også sendt meg en kode, en coupon code, som alle kan bruke. Så hvis det er noen som har tenkt å kjøpe seg en controller, eller har i fremtiden, eller noe, så kan man bruke den koden. Den er Hjart90. Skal legge link og alt sånt i beskrivelsen på videoen. Men da får man faktisk 10% avslag, i hvert fall akkurat nå, på den kampanjen. Det har de også sendt meg. Utrolig fint. La oss se her. Ok. Her er baksiden. Jeg skal bare fortelle litt om kontrolleren, hvordan jeg har bygd den. Det som er bakpå her, er jo på en måte paddelser. Den her er den nyeste versjonen man kan velge. Den heter Spider Tree. Så det er fire paddles. De kan man ta vekk hvis man bare vil ha to på, for eksempel. Så kan man ta de vekk. I tillegg så har jeg valgt grip. Det er også, det kan man velge om man vil ha eller ikke, rett og slett. Ok, vi må bare se. Jeg skal fortelle litt mer av den. Ok, wow. Ok, jeg synes den ble ganske nice. Jeg har hatt på en måte så mange helt svarte kontrollere, eller helt en, så jeg hadde lyst til å gå på noe med litt mer vibe. Så det her har jeg sett en palmekontroller, står aim her. Og så er vi klar for den i fokus litt. Du kan se den, det var ikke så lett. Jeg synes faktisk den ble ganske stilig. Nå er ikke de thumbsticksa på, og det er også nice. Her kan man velge thumbsticks. Sånn ser rett og slett kontrolleren ut. Jeg har i hvert fall lagt til de paddelsene. I tillegg så har man bumpers, det er jo de knappene. Jeg skal se om jeg får vise, kanskje dere kan høre det. De to her, bumpers, har jeg byttet ut slik at de er rett og slett som et museklikk. Dere hører lyden. Veldig digg når man skal spille skytespill. Og det samme har jeg gjort med triggersene her bak. Så begge de her er rett og slett museklikk. Utrolig digg. I tillegg har jeg valgt digital buttons på de her og de her. Så egentlig alt er sånn, ja, instant på den her. Så en veldig FPS-rettet kontroller, for å si det sånn. Alt det her er sånn som man velger når man bestiller kontrolleren. Så kan man velge om man vil ha det eller ikke. Man velger farge, design. Det er masse forskjellig design man kan velge. Så utrolig stilig. Så det var egentlig det. Nå gjenstår det egentlig bare å få testet denne her. Er det mulig at jeg lager en video senere etter noen ukes bruk, der jeg faktisk gir litt review på kontrolleren, og da kan jeg jo samtidig også vise for eksempel hvordan man kan lage sin egen kontroller inne på nettsiden. Man har også mulighet til å legge til sin egen logo eller gamertag på kontrolleren på forskjellige sider, eller på, så det er også ganske stilig da. Så, nice, jeg gleder meg veldig til å teste ut den her. Hvis dere som ser på har spørsmål, gjerne still det i kommentarfeltet på videoen, så skal jeg prøve å besvare det. Uansett, tusen takk for at dere så på. Gjerne legg igjen en like på videoen hvis dere likte det, så kommer det flere unboxing-videoer i fremtiden. Ha det bra, folkens.